Det vi ska se på här, det är den fjärde typen funktion som du kommer ut för i ungdomsskolan. Och det är en typ av funktion som någon gång kallas för en andra grads funktion. Och en andra grads funktion, den får du hvis du har x i andra med som en del av funktionen. Så hvis jag nu skriver in här y är lik vanlig y är lik x gånger x, så har jag en andra grads funktion. Och andra grad, det betyder ju egentligen att x är gånger med x. Tredje grad, det vill ju då bli x gånger x gånger x. Hvis jag nu trycker enter så får vi upp en graf här. Som inte ligner på de grafen jag har sett till nu. Så ser den ut. Den grafen där, den blir ofta kallt för en parabel. Och som du ser så är den symmetrisk om y-axeln. Det är en ganska märklig funktion. I alla fall första gången man ser det. Och det vi kan göra först här nu, det är så flytta lite på den, så får den lite ned. Och så flytta också på där andra grads funktioner. Och så visar vi regneark och så skriver vi in x-värde och y-värde. Men den här gången så vill jag att du startar x-värdet på, ja, vi kan starta på minus 3. Så ska vi inte öka med 1, men vi ska öka bara med 0,25. Så nu får du då minus 2,75. Så märker jag de där två och så drar den här ganska långt nedover. Ända lite nedover, 2 till. Så kommer vi upp till plus 3. Okay. Så ska vi skriva in funktionsuttrycket. Och det startar ju alltid med är lik. Och det blir x-en gånger med sig själv. Så där i den cellen B2 så ska det stå är lik A2 gånger A2. Och minus 3 gånger minus 3, det blir plus 9. Och grunden till det är att minus gånger minus blir plus. Och 3 gånger 3 blir 9. Och vi kan fylla den här det funktionsuttrycket nedover sånn som vi har gjort för. Märk den cellen där funktionen skrev in. Och så dra nedover till sidan av 3. Då får vi upp de värdien som för igen som hänger samman med de värdien som vi har för x. Och vi kan göra likadant som vi har gjort för. Vi märker alla de här värdien. Högerklicka upp på det märkta området. Och väljer lag, lista med punkt. Och här ser du då de punkterna som samsvarar med det vi har i värditabellen. Ser att när vi startar här på minus 3 så är y lik plus 9. Och när vi kommer ner till minus 2 så är y lik plus 4.
Når vi kommer til minus 1, så y lik pluss 1. Så det skjer en veldig rask nedgang I y-verdien når x-verdien øker på minussiden. Så blir det en slags sånn bue som veldig vanskelig å få til hvis du skal tegne det her for hånd. Det blir en bue her nede. Og den her funksjonen den kalles da for en parabel. Så når vi kommer ned til 0 da, så får vi 0 ganger 0, det blir jo 0. Går vi opp til 1, så får vi 1 ganger 1, det blir 1. Så den får samme verdien som når x lik minus 1. De her punktene blir jo da symmetrisk om y-aksen. Når x blir 2, så blir y lik 4. Når x blir 3, så blir y lik 9. Dette da et eksempel på en andregradsfunksjon, eller en parabel. Vi kan prøve å skrive inn litt mer informasjon om den andregradsfunksjonen da, her. Har disse funksjonene har x I andre. Og skrive x, og så prøve å se om vi finner I andre noen steds her. Det skal være, håper det den, x I andre I funksjonsuttrykket. Og de du kommer borti sannsynligvis på ungdomsskolen, der vil du bare ha x I andre eller et eller annet tall gang x I andre. Og det der at de har x I andre I seg, denne funksjonen vil jo være y lik x I andre, eller x gang x. Det jo grunnen til at de kalles for andre gradsfunksjoner. Disse grafene, eller også funksjonene, kalles hyperbler. De symmetriske. Så lenge vi holder oss bare til x I andre, eller et eller annet tall gang x I andre, så de symmetrisk om y-aksen. Det gjelder ikke alle andregradsfunksjoner, men det gjelder de du kommer bort til på ungdomsskolen. Ja. Jeg har litt dårlig plass her, så jeg skal legge inn en liten enter her. Så. Og du ser jo den ganske spesielle formen som en sånn andregradsfunksjon har. Vi skal legge inn, ja, nå glemte jeg også. Endre på det her med farge og det, men det kan vi ta med en gang. Y lik x I andre, det står der. Kan vi skrive inn en annen andregradsfunksjon, y lik 2 gange x gange x. Nå ser du at du får en andregradsfunksjon som ligger nærmere y-aksen, og som stiger raskere.
y är lik 2x i andra. Säg att GeoGebra liker att skriva i andra, alltså sånt som potensuttryck, mens selv om du skriver inn x gange x. Vi kan ha andre grads uttrykk der det tallet som står foran mindre enn 1. For eksempel y lik 0, da må vi huske på at det punktum, 0,2 gange x gange x. Og da ser du at den grafen der, den ble mye rundere. Og den beveger seg bort fra y-aksen. Så tallet som står foran x i andre, det avgjør formen på den her, om den mer spiss eller mer rund her nede. Og tallet der, det avgjør jo også hvor mye grafen stiger med når du går oppover fra 0 på x-aksen og lenger oppover. Så hvor mye mer stiger grafen. Så det hører jo til den her historien egentlig også at hvis du nå zoomer her, zoomer tilbake etterpå, så ser du at de grafene, de ligger på oversiden av x-aksen. De går ned til null. De går ned til origo, men de ligger på oversiden av x-aksen. Men du kan også ha andre gradsfunksjoner som ligger på nedsiden av y-aksen. Hvis jeg skriver y er lik minus x gange x, så får jeg en graf som har åpninga nedover, og der spissen går oppover. Så det finnes altså andre grads funksjoner som vender nedover, hvis man kan si det sånn da. Og vi kan skrive y er lik minus 0,2 gange x gange x. Så ser du at du får en graf på den som er speilbildet av den grafen fra sted, likedan som den her minus x gange x er speilbildet til den første grafen vi tegner. Så det finnes også andre gradsfunksjoner som ligger på nedsiden av y-aksen. Men da må det tallet som står foran x da, det må være, hvis vi klarer å komme tilbake til utgangspunktet sånn, omtrent. Og så kan vi legge det til i det her som vi oppsummerer om det her. De er symmetriske om y-aksen, altså så lenge vi bare har x i andre og ikke noe annet i funksjonsuttrykket. Hvis tallet foran x er mindre enn 0, så ligger grafen under. Det går altså an å flytte det her opp og ned ved å bruke et tall bak det der x i andre greiene. Så det går an å skrive for eksempel noe sånt som y er lik x gange x pluss 3. Da ser du at vi får samme formen på grafen, men den har flyttet seg 3 oppover.
Så istället för att den ligger I 0,0 så ligger den I 0,3. Och visst jag skriver in y är lik x gånger x minus 1. Eller kan säga minus 2. Så får vi samma formen på grafen men den har flyttat sig ned så att den har bundpunkten sitt I minus 2. Alltså 0,-2. Alla de där typen grafer är ju andra grads funktioner. Kommer andra grads funktioner. Och de kallas för ja, dessa graferna kallas för hyperbler har jag skrivit. Jag förstår inte varför jag skrev det för det skulle stå parabler. Parabler. Hyperbler, det jo det her omvendt proportionale funksjoner som kalles for det. Så det nu en sånn oversikt over hva de her andre gradsfunksjonene for noen ting, og hvordan de ser ut. Og utseende avhenger av hva slags tall du har foran x I andre. Og også om det står noe bak x I andre. Så hvis det står noe bak x I andre, så kan det flytte grafen opp eller ned. Og det, det vel omtrent det jeg vil si om de her andre gradsfunksjonene. I denne runden.